Hva er det her det er, ja? Skal vi banke på døra, kanskje? Jeg ringer på. Jeg ringer på, ja. Hva skal skje? Hva smatter du? Hva for dem, ja? Ja, ja, ja. Nå skal du være med oss her. Ja, ja, selvfølgelig. Konge, altså. Det blir alt for å spille denne gangen. Ja, ja. Det blir gøy det her, altså. Du får ikke prøve å trøke på deg litt. Hæ? Prøve å trøke på litt og ikke... Ja, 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 ja. Jeg orker ikke å få det så pent og pynt. Nei. Er det ærlig? Ja. Yes. Absolutt. Halla! Trivelig å hilse på deg. Jeg så deg i mellom. Ja, jeg skjønner. Jeg bare ventet til dere var klare. Ja, det var trivelig altså. Ja. Jækla fin låt. Jeg gleder meg til å spille den. Jeg er desinfisert. De har hørt låta og... Jeg bare synger her. Ja, altså bare heng deg på. Så kan du høre først hva de har... Hvordan de tenker kompås om, det er bare å henge seg på. Vi begynner ikke å trekke med en gang, men bare få gått gjennom og satt formen helt da. Ja. Det er veldig, veldig fine låter altså. Den er... veldig mye fine klanger i den. Her å tenke, jeg blir gal av å vente på at ting skal bli kult igjen, og jeg må finne på noe lurt igjen. Og fy faen for noen flinke folk! Og du har jeg møtt før! Ja, takk for sist! Nei, det er jo helt peiseratt. Spiller med så... Jeg har aldri spilt med såpass fantastiske folk, så... sier jeg bare. Du får mye skryt her, gutter. Det her er helt herlig. Jeg får litt mer redsel.